fra Antenne Vest Victoria på Karl Johan. Velkommen til I kveld med Thomas Gjertsen! Tusen takk skal dere ha. For aller første gang, mine damer og herrer, gi en stor applaus til vårt faste husorkester under ledelse av Trond Lindheim. Velkommen til vår første sending. Vi har et spennende program i dag. Espen Thoresen kommer fra Excel. Det samme gjør også Hit Awards-dronningen Lene Marlin. Aller først så må vi ha litt nyheter. I helgen så var det Hit Awards. Da var Mel C i Norge i forbindelse med Hit Awards. Det synes jeg var stas. Moro å få prøve seg på en utenlandsk popstjerne også. Like før helgen så var da hun Mel C var ute da i VG og avkreftet ryktene om at hun var lesbisk. Mel C sa da til VG at hun har turnékarrieren og artistlivet har tatt såpass mye tid at hun har rett og slett ikke hatt tid til å få seg kjæreste. Alvorlig talt, Mel C, det tror jeg ikke det noe som går på her i Norge, altså. Akkurat den samme unnskyldningen har vi hørt i 70 år fra Per Obel også. Da er valgkampen endelig over. Det er jo litt trist for oss som samler på buttons og partisukkertøy. Men i Aftenposten i dag så kunne du fortelle oss hva de forskjellige partilederne har gjort for å lade opp til den store kvelden i dag, og det har da vært Høyres leder, Jan Petersen. Han har da ladet opp med å sole seg på terrassen. Kjell Magne Bondevik har selvfølgelig vært på fotballkamp. Og Torbjørn Jagland, han har sittet hjemme og spist suppe. Men altså, fotballkamp og sole seg på terrassen, det kan jeg forstå. Men å sitte hjemme og spise suppe, altså jeg skjønner at folk da begynner å bli litt oppgitt over Jagland. Altså, en snøvlete drammenser som syter over tilværelsen, og livnærer seg på varm suppe, altså fyren minner jo mest av alt om en hospitant på Blå Kors. Bondevik har jo fått en del kritikk i valgkampen i forbindelse med at han da, man mener at han legger opp timeplanen sin etter Moldes fotballkamper. I dag så har Bondevik rykket ut i VG og svart på kritikken. Han sier at det fokuseres alt for mye på at jeg er litt ekstra glad i fotball. Dessuten sier Bondevik, det er sunt med en liten galskap på si. Ja, ja, Kjell Magne. Vi kunne jo kanskje gjøre det sånn, en galskap per person. Det er kanskje greit. Ellers har jo statsministeren, han har måttet tåle mer kritikk i valgkampen, fordi at han er handlingslammet, og da skrev VG at Bondevik blir ikke kvitt impotensstempelet. Akkurat det tror jeg statsministeren skal være glad for, altså. Jeg vet ikke om KrF hadde fått så veldig mange flere stemmer hvis velgerne så for seg Kjell Magne person. Da fikk jeg et veldig ubehagelig bilde på nettiden her, sånn. I Aftenposten i dag så stod det, jeg vet ikke om dere så dem, det er en stor spionsak som er en opprulling i England nå. Det er da en KGB-agent som har jobbet i 15 år. Hans hovedoppgave har vært å forføre fremstående utenrikspolitikere, og så tappe dem for sensitive opplysninger. I utgangspunktet så høres jo dette ut som en veldig glamorøs jobb, altså nesten som å være med i en James Bond-film faktisk. Men jeg vet ikke om virkeligheten er like spennende, altså jeg tror i hvert fall at jeg ville sett meg om etter en annen jobb hvis arbeidsdagen din bestod i å sutte på øreflippen til Madeleine Albright eller å kile Knut Vollebæk i skrittet. Ja, hovedoppgaven hans har vel sannsynligvis vært da å forføre kvinnelige politikere. Det er klart at som ung mann så vil jeg tro det er lettere å komme i buksa på Knut Vollebæk enn Madeleine Albright, altså. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så er det vel strengt tatt også litt mer fristende. Ellers så var det noe som så i helgen nå, så gjorde kronprins Haakon, han gjorde et av sine svært sjeldne TV-intervjuer. Han ble intervjuet på NRK 1 av Petter Nome. Synes han klarte seg veldig bra, faktisk. Kanskje litt oppsiktsvekkende der han sa at sist gang han var i Oslo, så tilbrakte han kvelden på Homsebar. Jeg må si at jeg begynner å bli litt bekymret her, altså. Når Håkon nå legger kveldskosen til Homsebar og studietiden til San Francisco, så er det vel.
Det vel nærmest bare et tidsspørsmål for Märtha må begynne å tåle litt konkurranse med de stallguttene. Vi må jo bare berømme kronprisen for hans engasjement, altså det ikke noe tvil om, men det kan jo bli noe spesielt den dagen han overtar etter sin far, altså det blir litt uvant med en konge som nedprioriterer Holmenkolldagen til fordel for Gay Olympics. I Sverige så har det jo også vært en del blest rundt kongehuset det siste. Den svenske rappartisten Ken, han måtte nå før helgen rykke ut og beklage seg fordi han hadde laget en sang der han oppfordret folk til å voldta prinsesse Madeleine. Ja, det var en veldig alvorlig sak, og Madeleine en veldig søt jente, og det svenske kongehuset ble jo naturlig nok veldig bekymret. Det samme problemet hadde vi vel ikke fått i Norge. Men du skal nok mer enn en oppfordring for, til fra Tommy Tee før noen hopper i buksa på en godselig trulte med Ole Kinner Riddhjelm, altså det. Yes. Så helt til slutt en gladmelding. NRK, de har nå besluttet at alle sendingene til NRK 2, de skal gå i breddeformat. Det var en nyhet som ble mottatt med veldig stor jubel i apropos-stasjonen. Endelig skal vi få se hele Moskva-Marit på en gang. Som sagt, Espen Thoresen fra Excel kommer, det gjør også Lene Marlin. Og først må vi ta inn min faste medprogramleder, Jon Øygarden! Egentlig så var det vel mange som hadde regnet med at Nils-Ole Oftebro skulle sitte her, men Oftebro, men så ble det deg, Jon. Ja, det ble det. Du jo ikke like kjent. Ja, jo, jeg jo ganske kjent, for jeg jobbet på Oslo Nye som skuespiller, og har spilt utrolig mange stykker. Ja. Så jeg har blitt gjenkjent, ja, et par ganger på gata. Du har blitt gjenkjent, ja. Fordi du jobbet på Oslo Nye. Ja, det er jeg. Der gikk du akkurat glipp av drømmerollen din som Flode. Ja. Så du har litt fritid? Det har jeg, ja. Men det ikke bare derfor du er det? Nei, fordi at du og jeg verdens beste venner. Og fordi Matt, du hadde. Matt Wayne. Og fordi du er sammen med søsteren min. Det er jeg. Ja. Jon og Cecilie, de ligger sammen. Ja, det gjør det. Ja, det hender. Hender det. Ja. Ja. Men av og til. Av og til. Men Jon, du skal vite at foreldrene mine, vi veldig glade fordi at vi var veldig bekymret for Cecilie, fordi at hun var blitt 35 år og fortsatt brukte all tiden sin på korpsøving. Kornett. Du spilte kornett. Hun gjorde det, ja. Men da skal du bare vite at vi er veldig glad for at du tar deg som alene. Ja, men det er veldig hyggelig at du sier det, for jeg utrolig glad for å kunne gjøre det. Skulle bare mangle. Men Jon, du skuespiller, og som veldig mange skuespillere så du veldig sosialt engasjert, ikke sant? Det jeg, absolutt. Ja. I 1987? 1987, vi hadde 10-årsjubileum for 2 år siden. Ja. Så, for det, så lavde Jon Øygarden en kampanje for trygg trafikk i Sogn og Fjordane. Det var da en kampanje som het Sei ifrå. Ja. Ja, altså den, det som var veldig bra med den kampanjen der, at altså, det har vært utrolig lite trafikkulykker oppe på Vestlandet etter at den ble sendt. Atskillige ganger, så det er jeg veldig stolt av. Ja. Ja. Og jeg mener fortsatt at den er høyaktuell. Ok. Med tanke på at altså, Bondevik, som du sa, han en råkjører. Ja. Han kjørte faktisk 120 kilometer, og det holder ikke. Det holder ikke. Derfor mener jeg at han har ikke sett den kampanjen, og hvis han får titler på den kampanjen, så demper han seg litt, ja. Men i forbindelse med Bondeviks råkjøring til det, så var det en taxisjåfør som rykket ut i Dagbladet i forrige uke og sa det at han var veldig redd for signaleffekten dette ville ha på ungdommen. Ja. Han mente at hvis Bondevik kjører 120 km i timen, så vil ungdommen gjøre det samme som Bondevik. Det er riktig. Ja. Jeg er vel litt skeptisk. Jeg tror kanskje dere overvurderer Bondeviks påvirkningskraft på ungdommen en smule. Altså, etter 2 år med Kjell Magne som statsminister, så har jeg fortsatt til gode å se ungdom stille på byen med molderskjerf og pleimosveis og pilletrynet, altså. Vi skal nå ta en titt på Jon Øygarden fra 1987. Dette er spilt inn i fullt alvor, mine damer og herrer. Dette er Trygg Trafikkskampanje fra Sogn og Fjordane, Sei ifrå.
Jon, det holder. Unnskyld meg, Thomas, men bare pass på at Bonnik får omsett her, skjønner du. Ja. Ok, Bonnik. My brother, keep cool. Det en ting jeg gjerne vil si til dere der hjemme. Når vi laver TV-program, så gir jeg alt av meg selv. Jeg gir hele meg. Jeg gir alt for dere. Før premieren på dette programmet her, så skulle vi ta bilder som skulle leveres ut i pressen. Jeg brukte da hele forrige uke på å oppsøke en av Oslos aller, aller hippeste motorfotografer. Vi tok med et kamerateam. Se hva som skjedde. Jeg skulle på noen fotoopptak. Studio 4 kan den være også, med Pringe. Ja, det kan være. Jeg tror jeg skal kjøre på masse vind her. Ja, det kan være også. Ja, det liker jeg. Jeg tror vi skal ha både stativ, og så skal vi kjøre litt... Turn off the music. Ok, jeg ringer deg senere. Hei. Thomas. Pringe? Hei. Hyggelig. Thomas Gjertsen. Gang med et nytt talkshow-program. Jeg skal love det, ja. Skal love det? Jeg skal lave det. Du skal lage det. Ja. Lage, det er moro. Det er assistenten min, Pepe. Thomas. Pepe. Hei. Jobber tidlig på Exo som servitør, jeg traff han der. Ja. Vi har ligget sammen. Jeg bare tenkte... Jeg tok med et forslag som kanskje kunne være noe... Altså, vet ikke om du synes om det? Ikke, altså, ikke helt. Nei, du tror det om meg. Jeg tror det om meg. Altså, hva jeg tror om deg? Tror du virkelig at jeg har sansen på sånne bilder? Tror du det? Hæ? Forbanna homoseksuelle kuk! Haha! Jeg elsker deg, min venn, og det skal du vise deg from the bottom of my heart. I wanna have fucking good sex with you. Jeg synes det er ganske bra. Det er veldig bra ut. Jeg synes det er god sex. Jeg vil at du skal på mange måter nå være en ensom ulv i et bur. Og du har ikke fått kjøtt på lang, lang tid. Hvordan tror du en ulv ville vært da? Smygende! Farlig! Hva tror du? Nei, altså... Ta bilder, Peppe! Ta bilder! Ikke meg! Bare han! Bare han! TV-stjen som skal fremhøye verden! Hatt masse hindringer! Vent god vei opp i verden! Har du det bra? Har du det bra, din jævel? Jeg synes du har det bra nå. Du tar på kostyme. Jeg tar på kostyme til deg. Kostyme? Men jeg kan ikke ta bilder i dette her. Det er akkurat det vi skal gjøre, for jeg synes det er en jævlig bra forslag. Dette føler jeg blir veldig rart, da. Jeg ser at jeg tar stål i buksa nå, Peppe. Dette blir jævlig bra. Du, vi kan ikke ha dette her, vet du. Har du det du er glad i hårdsov? Hårdsov, hesteridning, sprangridning. Ja. Such a bad boy, such a bad horse! Jeg vil at du også skal stå i boksa, for det fremmer kunstig. Ja, men det er ikke noe vits. Det er sånn vi skal. Det skal vi bare gjøre sånn siden. Du har ødelagt alt meg. For helvete, kom deg ut! Kom deg ut! Syke mennesker, er du på en barn? Sikk og pass! Sette! Vår første gjest i denne programserien har vi hentet fra NRK. Han er en av landets mest kjente radiofjes. Det er fordi at alle radioprogrammene hans ble sendt på TV. Mine damer og herrer, ta godt imot Espen Thoresen! Hei, Espen. Hei, Thomas. I sommer så lagde du siste sending med Excel. Er det godt å være ferdig, eller? Ja. Hva? Ja. Hvor mange programmer ble det? Radioprogrammer? Ja. I regnavgjøringen, jeg tror det var 700 eller noe. 700? Jeg hadde 5 i uka, i 4 år, pluss minus litt ferie. Ja, minus ferie. Minus ferie. Ja, det var noen avstikker i dag, hvor du bare plutselig var borte litt og sånn, var det ikke det? Det var ikke alltid jeg svarer fra det. du bare var borte? Ja. En spontan molekyloppløsning, jeg tror det. Ok. Ja, det var bare en sånn lighter og sånn, ikke sant? Men du, nå er vi i gang med nytt TV-program. Ja, NRK 1? Ja, vi har ikke begynt det da. Du har ikke begynt det da? Nei. Men hva slags program skal det være?
Nei, som jeg sier, vi har ikke begynt den. Hvem er det som kan være med da? Er det samme, er det gjengen fra Excel, eller? Ja, det er Johan, Alexander og Kristoffer, og så er det... Ja, det altså, Atle Antonsen, Alexander, hva er det? Det vet ikke jeg om det. Nei, Alexander, altså, han ikke med. Jo, han kameramann, han. Han kameramann, ja, ok. Nei, Johan og Atle og Kristoffer er det, ja. Du... Jeg er så involverende, jeg. Er så involverende. Ja, men han er kameramann også. Ja, jeg er favoritten til meg. Alexander er favoritten til mora mi, da. Jeg er veldig glad i Alexander, for jeg synes han er så pen, da. Kameramannen? Ja, Alexander. Ja, men hun er nede i studio, så... Sikker du deg litt på kameravennen, da? Ja, ja, ja. Hils Alexander, da, sier han. Men når er det første sendingen? Neste uke. Nei, jeg vet ikke, jeg er 23. 23, ja. Ja, 10 dager til, ja. Ja. Det var veldig tidlig av det å spørre, da. Ja, det var jo det. Men du, nei, men når skal du sende? Når skal det gå på kvelden? Torsdager fra 10:30 til 11:30. Rett etter oss, da. Faktisk, ja, ja. Men det blir ikke noe, jeg tror det blir bra med serie. Det blir i hvert fall ikke noe særlig godt fra TV Norge på den tiden. Nei? Nei, for der er det Jake and the Fat Man eller Gino's Mattips i reprise, så... Gino's Mattips er ikke verst, at du sier til reprisen, da. For da kan du gjøre det samme selv hjemme. For da kan du så lage sammen, eller? Ja, ja, sånn koreografert, ja. Men Espen, det har vært valg i dag. Har du stemt, eller? Nei, ja. Jeg har ikke gjort det, for at folkeligvis, det vet ikke hva det er. Altså, det er en lang historie som ikke kan ta det, om at jeg var plaget. Jeg er veldig plaget av en dame som ikke tør si hvor hun er, for da trigger jeg hun igjen, da. Men altså, jeg meldte ikke flytting, da. Du meldte ikke flytting til folkeregistret, fordi at denne damen kom stadig hjem til deg, eller? Nei, jeg har jo sett med husnøkkerne og greier, da. Hva? Husnøkeren sin? Tenk om vi sitter og ser, for jeg tenker å starte på den. Ja, men det sluttet da, vel? Nei, ja, jeg fikk at det sluttet, men det er jo Jon Toseth, da, hei, Jon. Han mottar hele dritten nå, for hun vet ikke hvor jeg bor henne, da. Hun vet ikke hvor du bor henne nå? Ja, nei. Nei. Men hun vet hvor Jon Toseth bor henne, han er produsent i Excel, så okay. Han får skiten. Men derfor får ikke du stemt. Men, nei. Men hvis, jeg vet at det er hemmelig valget, men hvis... Hvis du hadde stemt, er det mulig å få vite hvem du skulle stemme på? Ja da. Ja. Samfunnspartiet, det har jeg lyst til å stemme på. Samfunnspartiet? Ja. Hva er det for noe? Jo, altså det er en taxichauffør som jeg kjenner da, som... Som har startet et eget parti? Ja, altså han er... Øystein heter han. Jaha. Øystein Meier Johansen. Han, altså... Det er... jeg må stemme... Det er litt teit nå, kanskje. Hva sa du? Sent for dem å stemme, men altså, han, altså, de skal blant annet innføre siesta igjen, for, og en ukes gratis ferie, ekstra ferie for behovsbrudd, ferie for Oslofolk. Ja, hvem er på lista? Hvem er på listen her da? Hvem er Erling Staff er nummer en da? Tor Erling Staff er listetopp. Og han er bare schizofren, for han er nummer to også, det synes jeg er det. Så er det... Ja. Det er masse kjente folk der, Carl August Fleischer, ikke sant? Vi har Lars Frønstad, altså det er jo de drikkfeldige mennesker vi snakker om her, altså. Men hva er hovedsaken da? Altså, det er et parti for, hvem er det parti for da? Jo, det står her, skjønner du. Det er en lang liste, jeg kan ta utdrag da. Ja. Samfunnspartiet er et tilbud til alle de andre partier som ikke synes å respektere stemmene til, kolon. Ja. Impotente, tapere, selvmordet, danserykket, de anonyme og ensomme, de hjemløse på jorden, horer, anarkister, svartarbeider, heimbrødkokere, råkjører, tyvfiskere. Og alenemødre, småkriminelle, narkomane, ereslag, alkoholmisbrukere, minstepensjonister, arbeidsleder, rockere, homofile og andre utstøtte. Og andre utstøtte som for eksempel nordnorske latsabber, journalister, sosionomer, alle de som vil det gode, men som er likevel feilet. Homofile, ja, dette er også et parti for klientene til Tor Erlista, altså. Ja, mer enn videre. Men Espen, hovedgrunnen til at du kom hit i dag, det er... fordi at du skal selge båten din? Ja, det var fint du tok opp, ja. Ja, men du har fått til nappen, ja. Jeg skal selge en båt. Espen skal selge en båt. Det der hjemme. Espen skal selge båten sin. Ja, og da vil han gjerne få lov til å reklamere litt for båten sin. Jeg har gjort en avtale. Dette får nemlig ikke Espen lov til å gjøre på NRK, men dette er en kommersiell kanal, så her er det lov til å... Vær så god, fyr løs, si hva du vil ha fått til nappen. Jeg er så glad i TV-shop. Så jeg tenkte at det kan jeg like, har du klang eller? Kan vi legge ut bildet av båten kanskje, ja, Espen? Ja. Vi ser den. Der er... Her er en fin båt, spesielt for deg som liker å kose deg i havnebassenget, eller på det stormfulle hav.
For hva vel vakrere enn en kolonasje med fokken oppe en sommerdag like ved Tønsberg utenfor den merkelige campingplassen som jeg tror kristen. Prisen kan diskuteres, men ganske mye tror jeg skal få for den. Ja. Norsk lystbåtformidling. Ring Norsk lystbåtformidling. Eller så kan dere ringe, eller så kan dere ringe sentralbordet på NRK. Det da 2304 7000. Da kan dere ringe opp der. Der det døgnåpent også. Så det bare ringe og spørre etter Espen Thoresen. Det fint. Men som sagt, det var jævlig hyggelig at du kom innom oss. Jeg ser ikke hva du Espen Thoresen! I begynnelsen av dette programmet så var det sikkert noen som la merke til at det var noe kjent med den stemmen som introduserte oss programlederne. Skal vi se om vi ved hjelp av modern teknologi kan få lagt ut et bilde fra bakrommet. Mine damer og herrer, Espen Ekbo! Ja, takk. Går det bra, Espen? Ja, dette går greit. Det var ikke akkurat dette jeg hadde forespert meg, takk i teater med programmet, men det helt streit. Espen, du har blitt vår egen Haugen i bua. Men Espen, du har fått gjøre spennende ting i programmet, du sitter ikke bare bak deg hele tiden. Neida, vi har ikke sett så mye til det forbi, men greit nok. Men Espen, i helgen så fikk du lov til å være med på Hit Awards og dele ut en pris. Mm-hmm. Hvordan synes du det gikk? Helt greit, egentlig. Hva tenker du på egentlig? Tenker du på noe spesielt? Ja, jeg gjør for så vidt det. Altså, jeg vet ikke om du kan se her fra Dagbladet hva de skrev. Der står det i Dagbladet i går, svimta på scenen. Står det her, og så står det, Espen, skal vi se det, det står, Ekbo hadde vært på jobb siden klokken 14 og var sliten og nervøs, og så sier du, det har skjedd før, jeg tror jeg har lavt blodsukker. Ja. Dette har ikke vi hørt noe om før, Espen. Nei, altså, situasjonen var at jeg var veldig, veldig nervøs og sliten, akkurat med blodsukkeret, der har jeg taushetsplikt, så det kan jeg ikke... Der har du taushetsplikt? Ja, eller det kanskje er legen som har... Det i hvert fall taushetsbelagt, da. Det ikke lov, jeg har ikke lov å si noe om det. Det ble kanskje litt mye mas for Espen den dagen, i og med at han var pålagt fra oss å lage en stemningsrapport fra bakrommet på Hit Awards, men vi kan se hvordan det gikk med Espen der nede. Ja. Se her. Jeg befinner meg nå i Oslo Spektrum, hvor det er Hit Awards i kveld. Min jobb er først og fremst å dele ut en pris sammen med Sille Stang, men så må jeg også da lage en stemningsrapport for i kveld med Thomas Gjertsen. Og jeg føler meg ganske dårlig, for jeg er ærlig våknet med litt smådiarré klokken 6 i morges. Har spist noe indisk og kastet opp, og skal vi se om det noe. Hallo? Hello. Hva din jobb her i dag? That's Norwegian, I think. Oh, sorry, yes. Okay. Can I have a chair? I feel I have to sit. Yeah. But you are famous? Yes and no. You know what, why are you here? Yeah, I'm gonna give away... I have to go to the... Lukter det oppkastet av meg, for å være helt ærlig, for jeg har vært ute og lukter her dårlig omgått. Nei, jeg har ikke merkt noe. Nei, du har ikke noe sånn frisk pust. Ok, den nye svenske. Har du hørt en historie om, har du hørt den om svensken som gikk, eller nei, vet du hvorfor svensken alltid har med seg stige når de skal i butikken? Hva sa du? Hvorfor svenskerne alltid har med en stige av stego? Når de skal stige når de skal i butikken. Fordi... Det er fordi, hvorfor er det igjen? Nå husker jeg ikke hva vitsen var. Du ser her at salen fyller seg opp av mennesker, og det skal bli liv og røre, og jeg gruer meg så. Hva er det du gjør, Espen? Jeg skal dele ut pris. Ja, det går bra, jeg lover deg, det går kjempebra det her, altså. Hvis du vil, så kan jeg bli med deg. Skal jeg bli med deg? Du må ikke bo, jeg må kaste deg. Ja, kom. Fra klubbhuset i Karl Johan til Hit Awards på TV 2. Mannen som har gjort mandagene levelige, og kvinnen du definitivt ikke vil ha som sjef. Ta mitt ord for det. Silje Stang og Espen Ekbo!
Ja, da skal vi også endelig få lov å dele ut en pris, og ekstra hyggelig det jo at det Espens favorittkategori, nemlig årets internasjonale kvinnelige artist. Ja. Inn i mikken. Og vinneren Lene Marlin. Tusen takk. Da er det gang til. Tusen takk. Vi skal ha en liten pause, men følg med. Etterpå skal vi snakke med Lene Marlin. Vi kommer tilbake. Før vi går videre, så er jeg bare nødt til å gripe fatt det innslaget vi så fra hit vårt. Espen, kan vi få en Espen? Kan vi legge ut Espen her? Espen? Ja. Ja, hei. Dette innslaget fra hit vårt, alle kunne jo se at det var vel ikke helt ekte at du syntes det. Hva sier du nå? Hva er det du mener for noe? Du så jo at det var ekte, du så allerede i første klippet der, så var jeg liksom ganske dårlig og spilte opp det, eller var veldig sånn, og så gikk det videre, så kastet jeg opp, og det var veldig sånn, utvikling var ganske tydelig. Espen, dette var et rop om oppmerksomhet, dette var for å komme i avisen, Espen. Det var derfor du gjorde dette her. Det kunne du spart deg, Thomas. Det mener jeg, altså, hva er dette her for noe? Jeg kan være med at det mulig at jeg ikke besvinte sånn rent medisinsk eller klinisk, jeg vet ikke hva som skal til for å kalle det besvime, men jeg er i hvert fall... Jeg var ganske sliten, og det det eneste som helt sikkert, men poenget her ikke hvorvidt jeg besvimte på ordentlig eller ikke, poenget at jeg lå tilsynelatende kollapset, jeg mener at jeg kollapset på ordentlig, men det kan du si hva du vil. Jeg lå der i 3 minutter på scenen på Hitwatch uten å få hjelp, Thomas, og det sier ganske mye om sikkerhetssituasjonen for prisutdelerne ved sånne arrangementer. Ja, det vi blir. Og du, en til til. Ja. Hva har du sikkert å si? Nei, bare for å sette det i perspektiv, altså, ja. Da Wenche Foss gikk i dørken på Nationaltheatret, så var det fullt oppstyr og alle strømmet til, og ingen stilte spørsmålstegn om Wenche Foss bare kødda da hun lå der. Men med en gang det en sånn stakkars TV-Norge-programleder, så jeg, bare la han ligge, det ikke så farlig. Det litt sånn. På annonser du, Espen, ikke programleder. Men Espen, det er greit. Takk skal du ha, Espen. Vi... Det er mange som har kritisert... Thomas, jeg bare lurer på en ting. Ja. Altså, før vi går videre, fordi jeg sitter og ser på meg selv på monitor nå. Ja. The monitor. Og da tenkte jeg sånn at... Ja, ikke sant? Altså, jeg har så stort mellomrom mellom tennene. Og det har jeg lagt merke til selv, ikke sant? Det har folk sagt meg. Ja, for folk har sagt charmerende. Ja. Og så ser jeg det på TV-en, og jeg blir helt satt ut. Jeg mister alt selvtilliten, fordi jeg sånn, så stort! Ikke sant? Så jeg har fått beskjed om å sitte naturlig og smile sånn, ikke sant? Man gjør på TV-Norge også. Hvorfor smiler ok, og da tenker jeg sånn at da synes det så godt, så går det an å sminke vekk det i mellomrommet. Sminke det vekk? Ja. Nei, det går ikke, men du kan prøve å stappe et fyrstykke opp i det. Ok, men jeg prøver. Det går ikke. Det har du prøvd. Jeg har prøvd, ja. Har du noe bedre? Nei, da må vi sende deg til reguleringsstallet. Nei. Hva? Jeg sitter ikke med regulering på TV, som du glemmer. Nei. Du får sånn gom som du har på natten, og når du er på kino så sitter du med sånn bøyle. Ja. Ja, men da kan jeg ikke snakke, ikke sant? Nei, men du kan ikke snakke på kino. Jeg har lyst til å føle meg komfortabel, jeg har utstående øre her, jeg fikk sånn fotball i øre en gang, og jeg bare datt ned. Nå har jeg fått inn sånn store bryster bort, så jeg pokkeldrygg, og så begynner jeg min store, jeg satt sånn og så ned, så jeg dukket så gjerne, hva skjer meg nå? Hva? Si det om igjen, hva da? Hva da? Prøv å puste i magen. Sånn, det greit? My brother. Vi... Nei... Det er mange som har kritisert utelivet i Oslo for ikke å være trendy og hipp nok.
Detta har vi nå det no, vi har med to stykker som har tenkt å gjøre noe med dette her. Det Bobbe opp her. For det utelivet helt dødt i Oslo. Jaha. Det helt ute. Ja. Det passé. Det steinalder. Ok. Jeg hater utelivet. Ja. Vi har med to stykker som har tenkt å gjøre noe med dette her. De skal starte utested i Oslo som får Londons nattklubber til å blekne. Møt Bobbe opp her. Per og jeg kjører tospann, tusen, når vi nå etablerer et helt nytt konsept i Norge, som ikke har vært i Norge før. Et utsted, som kafé på daytime, og så det klems nærte. Per jo liksom forretningsmannen fra Sverige, litt sånn grisgrensstrøk i Sverige, men har utviklet en jævlig bra sans for liksom business og sånt. Business jeg, timing, det vi kaller det. Ja. Business timing. Det mitt ansvar å utvikle design, konsept, interior, exterior, sørge for utdeling av flyers, appealing to the right people, altså at man appellerer til de rette folka. Hold ut da! Så party på gang. Vi må på en måte sørge for at vi får de rette folka til å komme på No stedet. Niggers! Hæ? No niggers! Bare for at vi sørger for at vi liksom styrer unna bærmene fra Lørenskog og Lillestrøm, liksom at vi har kjernen av det urbane publikum hos oss da. Kan Per få en faris? Kan noen gi Per en faris? Her er Paris! De homofile har jo alltid vært liksom en gruppe mennesker som trendige, som setter malen på hva som kommer til å være inn de neste årene. Så det skal ikke bli et rent homsested, men at vi kan arrangere kanskje noen sånne litt ironiske gay nights. Nei, det faen, no burgers altså, no burgers! At vi har... Hva? Nei. Nei, ikke at du skal... Nei, faen, hva skal du med burgers? Nei, du skal ikke ha bøgekveld. Hva skal du med det? Strunter ut et jævla lokal og fejda med kukstammen, jeg vet ikke hva han bor og har du skal starte her sånn der jævla det Bobbo litt av sånn jeg kan kalle European kuk. Nei, det skal ikke bli noe sånn homsesystem, at vi skal ha pekta, men jeg er sånn. Nei, er jo dumme, vi skal ikke ha det. Det ikke snakk om, at det skal ikke være sånn med sånn black rooms hvor folk går inn og sånn. Hvor har du vi der kuken? Bobbo heter det. Party på gangsta, sikkerhetsklassen 20. Det holder ikke å bare ha en god porsjon spenn for å starte et utsted. Du må ha know-how. Med min bakgrunn som Oslo, jeg født og oppvokst på Tofte, ikke sant? Hva faen er Tofte? Hæ? Tofte, ja. Tofte, det hvis du hopper på 214-bussen på Slepenen, så det bare 17 stopp ut mot Hurumlandet. Sånn som jeg ser det, så kan ikke dette konseptet slå feil. Vi har en helt unik samarbeidsform, på den måten at jeg sørger for det kreative. Per tar seg av det administrative, ikke sant? Økonomi, skjenkebevillingen, alt dette her. Og så blir min jobb da skaffe gjestene. Hva prater du om skjenkebevillingen? Var det ikke vi skulle fikse det? Hæ? Skjenkebevillingen! Du skulle skaffe skjenkebevilling. Men vi skulle skaffe det. Jeg? Vi kan ikke selge den! Den ramler oss og tvetter folk i røven med den! Vakna upp pojken, vakna upp! Jag tror alltså att detta kan bli succé mer utan skänkebildning. Fan vad dum det är i huvudet. Succé på vad som beväger sig i... De tvättar floret ordentligt! Klipper miljön idag så är det inte... Alkohol är rimlig ut. Vår neste gjest, hun fra Tromsø. Hun 19 år gammel. Hun gjorde rent bord under årets Hit Awards utdeling. Min damer og herrer, ta godt imot Lene Marlin! Fire priser, årets artist, årets norske kvinnelige artist, årets hit og årets internasjonale kvinnelige artist. Gratulerer. Takk. En applaus, min damer, en gang til! Hadde du aldri trodde at du skulle få så mange priser, eller? Åh, nei. Overhovedet ikke. Nei, overhovedet ikke. Det var en stor overraskelse. Du tok det med så utrolig fatning. Du sto der helt sånn... Nei, jeg var veldig utrolig nervøs inni meg, så var jeg helt sjelden og visste ikke helt hva som skjedde. Men utenpå hva du kan, skjønner du. Nei, men du tok det så veldig brukt, liksom. Altså, Jon og jeg har ikke spilt så mye som en tone på platen, men vi satt jo hjemme foran skjermen og tuta, vi. Nei, altså, jeg skal virkelig, tror jeg. Ja, men du, i det andre året Hit Awards ble arrangert i år. I fjor så var det Espen Lind som snakket med alle prisene.
Hva er det som gjør at det er litt urettferdig at dere tromsøværinger vinner alt hele tiden? Nei, altså jeg synes det, for meg er det helt greit, jeg skal ikke klage. Men det virker som kanskje at juryen i Hit Awards har litt spesielle kriterier for hvem som skal vinne, altså du må være tromsøværing under 1,60. For å vinne. Som med bostedsadresse i Odalen og 1,95 på strømpelesen, så kan jeg i hvert fall slå fast at det blir aldri noe pris på Jan Werner Danielsen hit vårt. Det er det vi liker å få. Men du, Leve, vi må få høre litt om festen etterpå, fordi du sa allerede etter andre prisen, så sa du, nå skal det rekkes. Ja, det var det. Var det ikke det du sa? Ja. Ja, hvordan var det på festen? Var det gøy? Det var utrolig morsomt. Det var, ble du full? Ja. Ja. Altså, jeg sa det etter to priser, og da ble det fire, så jeg følte at da hadde jeg liksom, da måtte jeg plutselig hive meg litt mer. Ja, jeg var jo en tur innom festen, men det var alt gratis, så jeg ble jo full før midnatt, jeg. Var det morsomt etterpå, det var det? Altså, jo, jeg tror folk ble egentlig, du gikk jo så, folk ble kanskje litt glad for det, for du var ikke gratis reike, men du prøvde hele tiden å stjele drikkebongene til alle sammen. Så, jeg tror det var gratis, jeg gikk meg frem igjen, men... Hvem var det som kom dit da? Det var utrolig masse mennesker, og det ble en skikkelig... Det var masse kjendiser der, venter jeg, ja. Var det masse kjendiser, det? Ja. Hvilke kjendiser var det som var det? Du fikk ikke med deg, eller? Nei, altså, jeg gikk jo på en smell klokka 12, så... Ja. Nei, det var litt av hvert. Det var både folk som var og spilte på selve showet, og... Ja, men du si noen navn, da, eller? Det var jo din gode venninne... Kom igjen! Herregud! Så har jeg gått hjem. Ja, det går det. Ah. Nei, det er blant annet. Men, ok, var det noen som rota? Hva? Ah. Det tror jeg det var, absolutt. Det, ja. Men vi klunte ikke. Nei, det gjør ikke. Det er slutt på den tiden der unge jenter lot seg lure av og betalte TV-Norge på den nedre. Det er ikke helt slutt, skjønner du, jenta mi. Etter bare premierefest. Men du, jeg så uten deg at du skal reise til Wien i morgen tidlig. Mm, ja. Ja. Reiser du hele tiden nå, eller? Det blir mye reising. Det er litt som frem og tilbake, og i forrige uke har jeg blant annet en dagstur i Tyskland. Og... En dagstur i Tyskland? Ja. Ja. Du skal passe deg litt for det. Det begynte med en dagstur i Tyskland for Wenche Myhre også. Ja. Før du vet ordet av det, så står du der med store ører og hår i ansiktet og synger når jeg blir 66. Faktisk. Men det, Italia, der har du virkelig gjort det kjempebra nå, Arpia. Det har vært utrolig bra i Italia. Ja, og for noen uker siden så var du en tur i Verona. Ja. Og der sendte vi med vår reporter, Espen Ekbo, for å komme litt bak masken på denne vesle tromsøjenta. Se hva som skjedde med Espen og Lene i Verona her. Hei, jeg står på Gardermoen hovedflyplass. Klokken er 6:30 om morgenen. Jeg skal til Verona for å møte Lene Marlin. Jeg har ikke sovet hele natt, for jeg gleder meg sånn. Nå må vi skynde oss. Si, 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 time to check in, huh? Ciao, senoritas, senorinas. Marinadas. I have a reservation for Lene Marlin. Double room. Espen Ekbo is my name. We have No, Lene Marlin, I have a single room. And also Ekbo, one single room. Total two single rooms. You have one single room for Ekbo? Er dette her var nettur? Nå snakket jeg akkurat med manageren til Lene Marlin. Nå skal vi komme ned hit nå, eller Lene skal komme ned på rommet mitt, og så får vi bare se hva det blir til. Kommer! Hei, hei, hallo, hei, du, åh, så hyggelig. Åh, hei, morgen. Hei, jeg har kanskje ikke hilst på deg ordentlig. Espen, du, jeg har med noe til deg. Er du klar? Ja, jeg er klar. Se, det jeg tenkte var at vi kanskje kunne ta en prat sånn, for å få litt setting på det, at vi kunne tatt en prat i badekaret.
I Malaka, da. Skal jeg fortelle deg en skikkelig vits? Ja, nå må du bare... Nå må se, bare... det var en gang en nordlending som sto inn til gatehjørnet gatelykt, så kom det en som var midt på natten, så kom en kar forbi. Så sto han og var lese drita full midt på natten, så kom en kar forbi, så sa nordlendingen, Vensky, kan du se, har jeg noe i venstre hånda mi? Nei, det var ingenting. Ok, har jeg noe i høyre hånda mi? Nei, det var gøy. Faen, da står det her og passer i buksa! Hvor mange ganger du har vært dritings? Jeg har kanskje vært det nok gang til å være 19 år, ja. Ja, det har jeg. Jeg har fått mange. Hva vi har drukket mest, er sånn der kaffekaffe, eller... Men du, Lena, jeg har en gave til deg her. Har du det? Jeg bare lurte på om jeg skulle hente den. Jeg kan... Du kan bare... Den ligger ute i begge, men, ja, det... så, men jeg kan ta litt. Er det... Skal jeg hente... Jeg skal bare hente en... Ok. Blir jeg litt sånn gammel gris her nå? Hun vil jo ikke ta med seg gaven eller noen ting. Nei, dritten heter den. Ok, vi får bare følge etter henne og prøve å rette opp. Nervøs? Sikker? Ja, det er ikke fast nervøs. En klem før. Ja, nei, ikke. Du skal snart spille for oss, men det var veldig hyggelig at du gav deg å komme inn og prate med oss. Du må komme inn neste gang du er i Oslo også. Det skal jeg. Ok, tusen takk skal du ha. Tusen takk. Min navn er Lene Morlin! Vi må ta en titt på hvordan det går med Espen på bakgrunnen. Kan vi få lagt ut Espen her? Espen? Hello! Ja? Ja, går det bra? Ja, det var greit. Det ser ut til å være sånn middels TV-underholdning, dette her. Må jeg si. Litt under middels, jeg tyder på at det er så mange som ser på. Nå synes jeg du er litt veldig negativ, Espen. Ja, men det er å være litt realistisk, Thomas. Det er valgsendinger på alle de andre kanalene, så det er full fred. Så jeg sitter og følger med på radioen her, og i Odda så har Senterpartiet fått 3174 stemmer. Og pluss 2 prosentpoeng fra 4 år siden. Espen, du sitter ikke her på radio? Jo, litt. Altså, følger du ikke med programmet i hele tatt? Jeg så det innslaget fra Verona nå. Det så jeg, og det må jeg si, det var veldig skuffende hvem som har klippet sammen det der, for jeg kom jo over som en skikkelig tulling. Det var ikke sånn det var i det hele tatt, det var veldig tendensiøst satt sammen, Thomas. Espen, ja, Espen, jeg beklager det. Du fikk ikke alle de fine scenene med Lena og meg på gamle ruiner. Lena hadde sikkert vært... Veldig glad for å få oppklart det, ja. Hvis noen har hørt det nå. Er Lene der nå, så kan jeg... Espen, vi har ikke tid til å snakke. Jo, Lene! Her. Espen, kan du bare ta ut... Kan du hilse Lene og si at jeg er veldig glad i den da? Ja. Nå skal vi få høre Lene Marnie spille. Vær så god! I'm hanging from a distance, I've got to pay the price. Defend or against it, I really don't know why. You're obsessed with all my secrets, your laws make me cry. You seem to wanna hurt me, no matter what I do.
I'm done just a couple with some habits in you. But I want to hear you mention it's where you'll experience that someday. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Kinda invisible, you don't sense my state. Not really hiding, not like a shadow. Just thought I would join you for one day. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. I'm not trying to avoid you, just don't want to hear your voice. When you call me up so often, I don't really have a choice. You're talking like you know me and wanna be my friend. That's really too late now, I won't try it once again. You may think that I'm a loser, but I don't really care. May think that it's forgotten, but you should be aware. Cause I've learned to get prevention, I swear you'll experience that someday. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Kinda invisible, you don't sense my state. Not really having like a shadow. Just thought I would join you for one day. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Kinda invisible, you don't sense my state. Not really hiding, not like a shadow. But sure I wouldn't join you for one day. But I meant to get dimension, I swear you'll experience that someday. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Kinda invisible, you don't sense my state. Not really hiding, not like a shadow. Just thought I would join you for one day. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Kinda invisible, you don't sense my state. Not really hiding, not like a shadow. But sure I wanna join you for one day. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Kinda invisible, you don't sense my state. Not really hiding, not like a shadow. Just thought I would join you for one day. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Kinda invisible, you don't sense my state. Not really hiding, not like a shadow. But sure I'll enjoy you for one day. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Tusen takk til Espen Thoresen og Lene Marlin. Vi ses på torsdag, da kommer Harald Eia og Åse Kleveland.